Det er mange nordmenn som her på eget initiativ og jobber frivillig. Og en av de jeg har hengt mest med økonomen Monica. Hun tar imot et titals med båter hver eneste dag. Men hva det egentlig som har gjort sterkest inntrykk på henne? Barna, de gir inntrykk. Men det som verst å se, det de gamle damene som står og speider og tårene bare renner ned over kjakene. Og vet at at de aldri kommer hjem igjen. Det siste biten. For aldri se hjem sitt igjen, landet sitt igjen. De tøffe. Og mødrene som er så de hikste, for de så overlykkelige. Det de som har hatt ansvaret. Barna, de traumatisk for de for all del, altså, men det jo de voksne som skjønner alvoret og faren i det. Når du ser de mødrene, det sånn, det de som egentlig trenger den ordentlige bjørneklemmen enn barna.